I intervjuserien med ordførerkandidatene i Storfjord er turen i dag kommet til sittende ordfører Geir Varvik. Ja, Geir Varvik, en valgperiode er snart over. Ja. Hva er du mest fornøyd med i den tida som har gått? Det er jo kanskje flere ting. Det som man kanskje er mest fornøyd med, det er at vi har fått delvis kontroll med økonomien. Vi hadde jo en lånegjeld som var himlende høy da vi startet opp. En levedyktig lånegjeld skal ikke være mer enn ca. 75% av det du har i omsetning. Den var på 150 på det høyeste, vi er ned på 120. Men kommunen har 130 millioner for mye i lån til at vi er en ordentlig levedyktig kommune. Så har vi hatt en del ting som har med nye arbeidsplasser som vi har fått til, og har mange ting vi jobber med uten at vi går og forteller om det. Det har ingen vits for meg eller andre å gå og fortelle om at nå er vi i kontakt med denne, den bedriften som ønsker å etablere seg. Jeg bruker å si, det er som å være på sjøen og fiske. Du hiver ut juksa, og mange ganger så får du ikke noen ting, og plutselig så får du napp, og da dukker det opp en... Vi er på jakt etter ikke store bedrifter, vi er på jakt etter mange små. Men nå er det sånn at det er ikke mangel på arbeidsplasser, det er mangel på arbeidssøkere. Ja. Hvem er det som skal jobbe i de arbeidsplassene som alle ordførere skal skape? Ja, men hvis vi ikke klarer å få nye arbeidsplasser som er litt mer kanskje attraktive enn de vi har i dag, da får vi i hvert fall ikke folk og litt yngre enn meg og deg til å flytte til Storfjord kommune. Altså. Husk på det at utdannelsen i dag blant ungdom kontra utdannelsen for 10 og 20 år siden, det er helt annet. Og det er de personene vi må få komme til Storfjord for å få utvikling. Han Viktor Nordmann, han var med i en eller annen sånn kommisjon. Ja. Han sier det at for først folk vil flytte til kommunen, så kommer arbeidsplassene i sin tid. Hva tror du om det? Ja, det høres utrolig flott ut. Men jeg har lyst til å se på de som flytter til Storfjord kommune uten å ta et arbeid. Hva er det de skal leve av inntil de får det arbeidet? Så akkurat det der utsagnet av Viktor Nordmann tar det vel litt med sånn der klype salt, altså. Ja, du er fornøyd med at økonomien begynte å komme i orden. Men er det noe du skulle ønske var bedre i den perioden som er gått? Hvis jeg skulle ønske noe var bedre, så at noen kunne ta makten fra statsforvalteren. At vi kunne få lov til å være en fri og selvstendig kommune som kanskje kunne få lov å bestemme litt mer selv. Ja. Det må være ønske nummer én. Og hva er du minst fornøyd med av det som har skjedd? Jeg synes det var et utrolig vanskelig spørsmål. Nei, det har jeg faktisk ikke svar. Ja, dere hadde en samarbeidsplattform med Høyre, MDG og Arbeiderpartiet. Ja. Den sprakk etter kort tid på grunn av skuterløypet. Nå har MDG på Facebook kalt det her som Høyre gjorde for en sjofel handling. Hva sier du om det? Nei, det kom jo, altså, vi begynte jo veldig godt med det samarbeidet og hadde et kjempe samarbeid. Det er som et samboerskap eller ekteskap. Enkelte ganger så går det veldig godt, og andre ganger så går det ikke fullt så godt. Og så var det samarbeidningsløypa for skute mot Målselv som gjorde at det her samarbeidet dessverre sprakk. Men det er kanskje det viktigste å si at vi har jo et utrolig godt samarbeid, både med MDG, med Senterpartiet og med TPL. I hele kommunestyret, altså? Jeg synes jo, altså, hvis du kommer i kommunestyret som tilhører, og aldri vet hvor de som er i kommunestyret, hva partiet de representerer, så skal du ha problemer å gå ut av kommunestyret og fortelle hvem som representerte det og det partiet. Mm. Vi har et kjempegodt samarbeid. Det her bruddet, det kom jo etter at du måtte gå nærmest spissrotgang mellom illsinte skuterfolk her ut for rådhuset. Ikke nesten. Ikke nesten. Det var spissrotgang. Ja, hva synes du om at sterke interessegrupper kan skrike seg til for å få viljen sin? Nei, det var ikke de som skrek seg til. Det kom så mange innspill om det.
Og så tror jeg kanskje man må huske på at da det var oppe i kommunestyret om vi skulle knytte oss til Målselv eller ikke, så var det kun MDG og Senterpartiet som stemte imot det. Resten av kommunestyret. Det er en del av demokratiet, egentlig. Ja. Du har jo markert deg som en ihuga motstander av naturvern. Nei. Blant annet har du avvist Treriksrei som nasjonalpark før noen hadde foreslått det en gang. Det var jo på planen, ja. Ja, men hvorfor var det så viktig å få stoppet det? Det var ikke viktig å få stoppet det. Det som var viktig på det var at vi skulle få skuterløypene og alt i orden i kommunen før man kom til fredning. Og jeg er ikke imot fredning av naturen i det hele tatt, altså. Så viktig er det med å få mer motorisert ferdsel i naturen? Nei, men en ting, hva er det vi kan leve av? Altså, hvis du har bodd litt lenger sør i det landet, så kan du sette deg i en båt, og så kan du dra på masse holmer og skjær. Det regnes ikke som motorferdsel. Her oppe har vi mest vinter, og en del av folket sin friluftsbruk er faktisk å kjøre skuter, og da er det mye bedre å få det i litt ordnet forhold enn at du bare kan kjøre hvor du måtte ønske. Ja, Øvre Dividal Nasjonalpark feirer jo 50-årsjubileum for et par år siden. Og Målselv-ordføreren i denne jubileumsavisen som kom ut i forbindelse med jubileet, han lovpriser nærmest denne nasjonalparken. Og det samme gjør jo Hilde Nyvoll i Reisa. Ja. Hva er det du ser som ikke dem ser når det gjelder nasjonalparker? Nei, men hvis det kommer et forslag om å frede, for eksempel Treriksrei, hvis du går tilbake i historien, så vil du se at i 1990 eller 1991, så var Miljøvernavdelingen hos Fylkesmannen i møte i Luleå, hvor de blant annet tok opp det her med Malla og det her i Sverige, at man ønsker å lage en stor nasjonalpark rundt Treriksrei. Det er noen av 30 år siden. Finnerne har fått et forslag. Svenskene har vel ikke gjort så mye, og her har vi ikke gjort. Men hvis det kommer et sånt fredningsforslag, så klart man må jo være åpen. Nå ligger det vel kanskje an til at på andre siden av fjorden, Lyngsalpan, landskapsvernområdet, kanskje også blir en nasjonalpark. Mm. Ja, naturavtalen som ble inngått i Montreal i desember i fjor, ja. Norge har jo forpliktet seg til å verne 30% av hav- og landområdene. Sjø og elve, jo. Ja. I Storfjord har jeg sjekket, er det bare 9% som er vernet. Mm. Hva kan kommunen gjøre for å ta sin del av denne verneplanen? Ja, nå så jeg også at i Troms fylke er det vel 15-16% totalt, så vi mangler jo dobbelt opp. Nå så jeg også at myndighetene har sagt at de har satt ned et utvalg som skal se på hvordan dette skal gjøres og få det gjort. Så jeg tenker jo at vi får vente til det her utvalget har funnet ut. Om de da kommer tilbake med Treriksrei eller andre ting, så må vi også være åpne på å se det. Så kanskje man bør nevne at ok, nå hadde de 30% i Montreal. Hvis du går tilbake til 2010, tror jeg det var, i Nagano, det samme møtet, da var målet 17%, og de nådde jo ikke i nærheten 17%. Og verne 30% over hele verden i løpet av, vi er 2023 nå. Det er 6,5 år. Mm. Norge har også forpliktet seg til å restaurere 30% av ødelagt natur. Ja, og, innen 2030. Ja, i Storfjord, opp med Kittelsvatna, der ser det jo fremdeles ut som en anleggsplass etter kraftutbygging og forsvarsutbygging. Skal det bare være sånn, eller? Det var jeg faktisk ikke klar over. Men det er jo kanskje viktig at vi tar det opp nå med kraftforsyning når vi er i de nye forhandlingene med de. Ja, Torbjørn Neumark, forhenværende veisjef. Ja. Han ga jo Troms kraftforsyning en kraftig reprimande på nærmøtet som var i Skibotn. Ja. Om akkurat Kittelsvatnene og Govdavatnene som er helt ødelagt. Så det er noe Storfjord kommune vil se på. Ja, jeg var ikke klar over det, men så håper jeg at du eller Torbjørn kan sende litt mer informasjon, for vi har fortløpende møter. Sånn skal det ikke være, altså.
Ja, i tida etter krigen så var de fleste i Storfjord selvforsynt med mat. Ja. Det eneste de trengte å få på butikken for å kjøpe var kanskje paraffin og sukker og salt kaffe. Og kaffe og kanskje litt gjær for dem som hadde stort forbruk av det. Ja. Og på vestersiden så var det så sent som på 80-tallet 50 store og mindre husdyrbruk. Ja. Nå, sist vinter så ble det siste bruket lagt ned. Ja. Er det sånn vi skal ha det i Storfjord? Nei, hvis du går noen år tilbake der i min gamle jobb på bensinstasjon, så hvis du går tilbake til 80-90-tallet, så ble det faktisk sendt ut, eller lagt ut bare på den siden, over 500 lam og sauer. I år er det jo ingen. Det var ingen i fjor heller. Men hvordan vi skal klare å få det opp, det handler jo, alt handler jo om økonomi. De som driver det må jo kunne leve av det de gjør, og det er jo der som er store utfordringer. Nå ga vel kanskje ikke jordbruksoppgjøret som, det er vel ikke ferdigforhandlet, det gjør vel heller ikke saken noe spesielt bedre. Nei. Ja, hva er det vi egentlig skal leve av i Storfjord i fremtiden? Er det batteri- og ammoniakfabrikker og datasenter? Nei. Vi har hatt mange friere på besøk på kontoret her de siste årene. Mange kommer med fine planer om at de skal sette konteinere som skal produsere penger, altså kryptovaluta. Som høflige storfjordinger så tar vi de inn på besøk. Hører hva de har å si, og så sier vi at nei, vet du hva, det er ikke det her vi skal ha i Storfjord. Å bruke kraften som produseres her for å igjen lage penger, det får de gjøre en helt annen plass enn her. Datasenter også. Hvis du kan få et datasenter, så kan det gi masse arbeidsplasser. Ja, helt i orden. Men et datasenter kun med et bygg og mange datamaskiner, det er ikke vi interessert i, altså. Nei. Så TikTok har ikke sjans om å komme til Storfjord og etablere seg? Ja, hvis de skulle etablert seg her, så måtte det vært massevis av arbeidsplasser. Men sånn som det blir etablert sørpå, de ville hatt store problemer med å komme til Storfjord. Ja. Det andre er jo at vi har ikke hatt kraft til de heller. Nei. Nei, vi nevnte landbruket og de problemene de har. Rovdyrproblemene er jo veldig viktige for dem, og en stor del av landene blir jo tatt av rovdyr på beite. En bonde intervjuet i går, han er litt misfornøyd med at politikerne i Storfjord denne perioden har vært litt slapp når det gjelder å presse på statsforvalteren for å få skikkelige tiltak og erstatningsordninger for tap de har hatt. Da burde han jo kanskje ha tatt kontakt med oss som er politikere, for det er noe ingen i de her 3,5 årene fra noen bønder i Storfjord kommune som i det hele tatt har tatt kontakt med meg som ordfører om det. Hadde de tatt kontakt med det, at det har vært en utfordring og et problem, så kan jeg love de at det vil ha blitt tatt opp med det samme. Det er ingen som har gjort den kontakten, altså. Nei, så det burde de ha gjort? Ja, de kan kontakte meg i morgen, jeg skal ta det opp. Ikke i overmorgen, men om seg neste uke. Det er altså det minste problemet i verden. Ja. De kommunale veiene i Indre Storfjord, de er jo et sørgelig kapittel. Og i 2-3 år nå har for eksempel signaldalingen blitt lovt oppgradering i millionklassen. Ja. Det er fremdeles et gjørmehav å kjøre der, og hva slags håp kan de gjøre seg nå i en sesong som kommer? Ja, det er jo et håp de kan gjøre seg, for at vi har jo sagt det på budsjettene i årevis at Signaldalsveien skal opprustes. Vi har satt av penger på det, men vi har ikke gjort noen verdens ting. I forrige formannskapsmøte, kanskje for 2 eller 3 uker siden vi hadde, så får vi ut at okay, nå må vi gjøre noe. Vi kan ikke drive og holde folk for nær. Så vi satt av, og det kommer i kommunestyret 15. juni, så mener vi at okay, i år må vi bruke 2,5 millioner for å oppruste signalsveien. Det samme settes opp på investeringsbudsjettet til neste år, 2,5 millioner. Om vi klarer å få det sendt ut på anbudet og gjort noe i år, det skal jeg ikke love, men vi har i hvert fall nå satt av 5 millioner kroner. Jeg håper jo og tror at det går gjennom kommunestyret, men vi har i hvert fall satt av 5 millioner kroner. For nå er vi nødt til å gjøre noe. Vi kan ikke bare love noe. Nei, men nå har det jo gått 2 år, og hvorfor ikke det her anbudet lyst ut enda? For at du skal lyse ut et anbud på vei. Vi hadde jo 700 000 eller litt over 1 million.
Det er jo ingen vits å begynne å renovere en vei for 700 000 eller litt over 1 million. Du kommer ikke så forferdelig langt. Og hvis vi skal reparere en vei, ja, da må vi sette av midler så du får gjort nok. Ikke de var dalle med 700 000–900 000 kroner, for det er faktisk ingen hjelp i det. Før du har rigget deg til med maskiner, så er jo pengene brukt. Så når vi skal gjøre noe, gjør det ordentlig. Ja, nå er det valg om noen få måneder, og hvordan vil Høyre drive valgkamp i tiden som kommer? Vi vil drive en offensiv valgkamp. Nei, vi vil drive en valgkamp og håpe på at vi blir gjenvalgt, i hvert fall vi som er. Vi håper jo selvfølgelig på økt omslutning som alle andre. Men ja, valgkamp er valgkamp. Det er liksom valgets hotell 10. og 11. september. Det er det som avgjør nest. Ja, har dere satt opp et program? Yes. Hva er det som står øverst på det programmet? Ja, det er jo det enkleste. Det handler faktisk om å fortelle folk at økonomien i Storfjord kommune er dårlig. Hvis ikke vi får en levedyktig økonomi i kommunen, så kan ikke vi gjøre noe av de andre tingene vi har lyst på. Så det er forferdelig kjedelig. Jeg tror ikke folk er klar over at i Storfjord kommune, vi betaler faktisk ca. 85 000 kroner i rente og avdrag hver eneste dag, 365 dager i året. Det koster kommunen noen av 30 millioner bare i rente og avdrag. Og klarer vi å få lånegjelden vår ned, så har vi litt mer penger å kan bruke på tilbud til folk i kommunen. Det var i tid da Arbeiderpartiet hadde rent flertall i kommunestyret. Den tiden er forbi, nå er Arbeiderpartiet støttehjul for Høyre. Ikke støttehjul, vi er i samarbeid. Nå er det vel sånn at ingen av partiene kan håpe på å få flertall i kommunestyret. Og hvordan er samarbeidsklimaet nå? Hvem vil Høyre først og fremst? Eller hvem ser Høyre som sin fremste samarbeidskamerat i kommunestyret? Jeg synes jo at vi har hatt et utrolig godt samarbeid med Arbeiderpartiet her. Meg som ordfører og Inger som varaordfører, vi hadde et kjempegodt samarbeid. Men jeg vil jo kanskje også trekke fram at samarbeidet internt i kommunen mellom alle partiene har vært særdeles godt. Og det er jo kanskje det som er det absolutt aller viktigste.